Martin står der foran Håkon Ask, Bjørn Magne Engle, Tom Eng og Thor Øyvind Nordli. Fem sekunderen vises, og da drar bildet av... Det. Og klarer det! Men sayonara ut i sandfella! Da det fram med duppen og fiske, for der ute det bløtt, og der tror jeg du står veldig godt. Så som at, ja da, du står der, da kommer en funksjonær og hjelper deg ut. Da var det Ovren var i alternativen. Ask Ovren, du. Den riktig råd, da er det to. Det Bjørn Magne Moland Engen som har tatt føringen opp foran Tom Eng. Det de to som ligger i tett når du skal igjennom svingen her nå. Så Tom er langt ute på travbanen. Og ut på travbanen blant hestene der er Tom Eng og kommer seg inn på bilbanen igjen. Så det Moland Engen som stopper opp her. Stopper og tar pause mer eller mindre før passeringen her. Og det en åpning på 57-52. 57-52. Dette kommer ikke til å holde, gutter. Dere har skått feil, det ikke noe tvil om. Nei, det blir ikke noe grønne tider utover her. Holder føringa da. Moland Engen holder føringa foran da Tom Eng. Tria Håkon Ask, og så Arvea innveien. Da holder Ingebak, som også problemer da, kompens jeg. Og da blir tekna av. Ja, Nordli sliter Nordli også. Bjørn Magne Moland Enge stod mer eller mindre stille i utgangen av svingen her i stad, og hadde valgt en helt annen spor nå. Det var mye bedre det sporet du tok nå. Det var 1.50.05 i passering. 1.50.05. Da begynner det å gå raskere med Moland Enge. Da er det gullflagssone, så da er det vel ikke så mye for Ask og Fjortheim å roe seg ned bak Tom Eng. Ovren kjører vel sitt eget løp mer eller mindre bakkant. Gjør det. Gjør Magne Moland Enge ut alternativen rett foran Ask. Her er Ask som har låst på nå. Skal vi se om Ask kan gjøre noe mot Bjørn Magne Moland Enge her. Nei, det har vært litt i den svingen bak her. Der har de driftet ut begge to, så vi får følge med. Ja, det blir spennende å se på inngangen nå med Bjørn Magne Moland Enge. Det er Håkon Ask på hjul. Kan du gjøre noe nå i den siste vanskelige svingen der, Håkon Ask? Du har kontakt med Moland Enge og er oppe på siden. Håkon Ask er forbi! Håkon Ask er forbi! Håkon Ask tar på siste meterne! Og det blir Håkon Ask foran Bjørn Magne Moland Enge og Tom Eng.